Bon Sexen, du ble Kramo toppskårer. Ja, det er moro det. Alltid gøy å gjøre litt poeng, så hjelper laget på den måten, så det gøy. Og i dag så tok også laget første poenget i CHL. Ja, det var deilig, og jeg synes det er veldig fortjent. Vi har jobbet hardt i alle matcher og gått på få folk frem til nå mot slutten de to siste matchene i Champions League, så synes det er fortjent, og det er litt synd at vi ikke klarer å avhøre før overtid eller på straffer. Men hvordan ser du på CHL under ett erfaringsmessig? Nei, for oss er det veldig bra erfaring. Alle gutta har fått matcha seg mot toppnivå i Europa og sett litt hvordan det er. Og jeg synes alle har klart seg bra, så for oss har det vært en veldig fin erfaring. Og de som har klart seg bra, så er det du som har klart deg best. Og i tillegg siste kampen i dag, så ble du før kampstart utmerket med en isbjørn. Femte kampe for norske landslaget. Ja, det er hyggelig det. Det er gøy å få en pris for det. Altså det er en ære å få spille på landslag, og det har vært gøy å være med i de 50 matchene, så håper jeg på og Morten fikk jo for 75, så får håpe på Tangeran. Og da blir det flere kamper i CHL og flere kamper for landslaget og nye titler i Norge? Det får vi håpe på. Tusen takk.